Ingen holder pusten. Ståle Sten Sætre. Han skårer. Har vært perfekt straffesparkkonkurranse. Hvis Rosenborg bommer nå, så de regjerende cupmesterne ute. Og det Akintola som går fram. Hansen feil vei. Har bommet og bommet og bommet i dag, David Akintola. Bommer han nå, så Lee helten og Rosenborg ute. Et kort tid får en tommel opp av sin stoppekollega Daniel Gretarsson. Og så det plutselig Ålesund som farlig frempå. Det en god redning, og så kommer returen, og det mål for innbytter Ståle Sten Sætre, som setter inn 4-1 skåringen. Fortsatt. Og bakkast der, og der ligger han igjen! Første trekket, men Nesotra beholder ballen. Steffensen kan spille den ut til Furdal. Så dribler seg selv litt rann, og så får han lagt inn. Steffensen tar den andre ballen igjen og skyter. God redning av Østbø, og 4-0! Øksdal skal ta frisparket. Skal svinge den inn bak oppstillingen på 16 her, da. Gjør også det. Og stiger til værst, og det en fantastisk flott skåring! Det en kjempeskåring! Paris Sirak skal... Nei, han overlater det til Bjørte Øksdal. Se da, de to foregående frisparkene fra Bjarte Haugstad har vært litt for langt inn for nærme keeper. Dette bedre. Og der kommer seiersmålet! Stig etter vers, og det Adrian Austnes! Eller Ståle Sætre! Stevik nå for hjemmelaget. Tidlig og svart innlegg fra Røsand. Kristian Sætre drar seg innebord. For å skutte her da, det gjør han! Reto her i 2015. Furdal. Steffensen. Fint til Furdal. Fint spill av Nesotra der. Og der sitter reduseringen. Sætre to mål. Castro. Crosspallen som OFK benytter seg. Det fortsatt 20 sekunder igjen. Kan bli en scoring til her hvis Ålesund... Jonsson utover i kampen. Nå skal vi følge med, for nå kan det komme et farlig innlegg. Ja, det blir kortpassning til G i stedet for, som legger den igjen. Og så det inn mot Frid Jonsson, som setter den i mål! 2004 da start vant første divisjon med 74 poeng. Og de foran skjemaet til å klare det, Ålesund. På den fra Pereira. Ja, spill videre. Sier Dommelsten, Brandersson ligger nede. Opp mot Høyland igjen. Så som han tråkket over her da. Mike Jensen. Ja, det ikke mye kyla og... Gjør det bra. Og så det litt fram og tilbake. Nesten så de kommer til avslutning med Trippic. Og
så det en skikkelig etterslenger. Da nærmer seg noe. De har ikke klart å skape de helt store mulighetene nå bortelaget. Sol feilbender den litt, men får tak I den og slår et godt innlegg. Det nok et innkast for vikingen der ute. I passningsspillet hvis du Rosenborg-spiller. Det Lundemo som prøver seg fremover mot Akintola. Det Itsuna fra Nigeria, sentral på midten. Duellen, og dette en god Rosenborg-mulighet, men kommer ikke til sjanse nummer to. Reginusen som jager, og så det... Det blir raskt I press her på Luna Gabrielsen. Det foran som slår den lange, går over Oi. Det Sunna som kan... ...tid å bygge opp det. Her så vi at foran ville ha litt mer prat fra sin keeper. Ja, så holder de på å gi bort den der inne I Ålesund-forsvaret med Ståle Sætre. På bakkerste stolpe. Får også den her foran. Skal han lade venstre slegga. Gjør det der veldig fint midtstopperen. Så får han ikke innlegget fram til noen lagkamerat.